Bitches and welcome back to my channel. I dag så er det litt crazy dag, for vi skal på premieren til X on the motherfucking beach. Og vi er litt stressa, men jeg ville bare starte vloggen og si at vi er stressa. Og vi er klare. Og vet du hvem som er med på X on the beach? Ine, altså min tvillingsøster, er med på X on the beach. Jeg skjønner ingenting. Jeg visste ikke om det. Hun har ikke vært hjemme det siste. Jeg spurte mamma, jeg bare, hva er det som skjer nå? Så det her blir kjempegøy. Og jeg er klar. Og nå må vi kjøre, for nå er vi stressa. Etter timevis med forberedelser og pakking på nytt og kjolekaos. Det kan egentlig være en bra titel på denne videoen. Ja, sant. Outfit-kaos. Og nå skal vi på T-banen. Så tenker jeg at vi må begynne å drikke, for nå begynner vi å merke på oss at det trengs noe allerede. Yes. Men sånn er det. Nå må vi over veien før vi dør. Den adressen der hvor vi skulle på Fors ledet oss hit. Så jeg vet ikke helt. Det er veldig upgradet hus, synes jeg. Kom igjen inn, mor. Hva blir det? Blir det jokis? Og vi går i feil. Se så fint lys det var når man stod sånn. Kan vi ta et bilde? Nå er vi på Redden. Altså på Redden sånn. Blu. Og Ine er ikke fornøyd med håret sitt. Nei. For nå synes det er for krøllete. Det er for mye krøllete. Nå ser du den skalla her, ikke sant? Det ser ikke ut som jeg er skalla. Holy fuck! Glemte jeg forresten å fortelle at Sunnøve skal være med også? Da! Åh, at du har blitt blond? Det er nyhet. Fy faen. Det er bare boom. Det er sånn det ser ut når man plutselig har funnet ut at kjønnsorganet ikke blir sensurert på TV. Hvordan går det her? Oh my god, look who I found! Girl! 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 Oh my god! Vi ser jo helt smashing ut. Alle ser faktisk ut som en jævla mild. Se på jentene her. Holy shit. Det som jeg vil si er at vi fikk faktisk like mange bonger som deltakerne. Så her trenger du faktisk ikke å være deltaker. Nå skal vi snart ta bilder, for her er det en sånn fotoautomat. As always, that's the best thing about being on a premiere. You get champagne and you get nice pictures that you can look at later that you will regret. Selvfølgelig! Helene! Hei! Her er vi, Helene! Og så har jeg funnet Neva! Hei! Hva gjør du her? Er det noe du har lyst til å si? Har du en ex? Nei. På en beach? Jeg var i Mexico den tiden, men jeg er med på X on the beach. Nei, jeg er ikke med på det! Oh girl, the tea is spilled! Bare følg med videre, kanskje vi ser en liten Neva hoppende. Herregud, gjett hvem jeg møtte på. What the fuck are you guys doing there? Vi sitter og drikker gratis drikke. Fort her før det blir solgt. Nå ser jeg i hvert fall skjermen. Det skal ikke stå på det i hvert fall. Nelly er ikke fornøyd med plassen. Hun er dritsinne. Wow! What the fuck? Det ser som en popstjerne. Hey!
denne vloggen. Hvis du likte den, vær så snill og lik, kommenter og abonner, for her er party hver eneste torsdag. Det har du ikke lyst til å gå glipp av. Nå skal jeg hjem og sove. Ser det ut som jeg er trøtt? Nemlig. Ok, I love you, bye!